sett før bak syk. Få meg vekk langt ut I natta. Hver gang hun ringer meg I kveld. Response her, det var en appla. Da får jeg ta en jaks. Og hvis de spør hvorfor det, så si det bare sånn som man gjør. Hvorfor det? Hvorfor gjør du sånn der? De sier hvorfor det, da si det sånn som man gjør. Hvorfor det? Hvor like å gjøre sånn der? Gjør det sånn her.